I langrenn har vi en treenighet som helt uløselig knyttet til hverandre. En god balanse for å få til to fullstendig overføring av tyngden, som tre gir deg det kraftfulle frasparket. Og en som helt rå på nettopp dette, det Håvard Engel. Håvard har vært knyttet til idretten i mange år. Han har blant annet vært ansvarlig for teknikk- og koordinasjonstreningen ved Olympiatoppen. Håvard, hva god balanse? God balanse, Trude, det når senteret av din kropp, som vi kan tenke ligger et sted rundt navlen, hvis du holder det på senterpunktet ditt, sånn cirka, når det senterpunktet ligger mellom bena dine, det vil si vi kaller det å falle innenfor understøttelsen av føttene dine, da har du god balanse. Tores over- og underkropp jobber samstemt sammen. Han plasserer seg i balanse, opp på skien, der han går rett inn i inngangsposisjonen med god vinkel i ankel- og kneleddet. Bekkenet i bra posisjon, så over- og underkroppen henger godt sammen. Ingen rumpe stikker ut og gjør at overkroppen luter for mye fremover. Hofta altså godt fremme. I startfasen av skyvet tenker jeg på at hofta skal være rett over foten jeg står på. Det gjør det også lettere for meg å komme godt over med hofta og få hele kroppstyngden over på det andre beinet.